så tenkte jeg, husker jeg sa det høyt til de som var rundt meg, at når de kommer nå, så trekker jeg mot dem. Og da vet du hva som skjer, liksom. Mot meg så kommer innsatsen. De kommer ikke å si hei, kan du bli med meg? De kommer jo armert. Og da er det papp, så er du ferdig. Jeg skal i hvert fall ikke inn i fengsel i årevis. I dagens plussprat skal det handle om å begynne på nytt med helt blanke ark. Om hvordan Gud grep inn i et liv som var på full fart på vei mot stupet. Om en som snudde helt rundt fra det å være en trussel til det å bli en viktig ressurs for samfunnet. Ved første øyekast kan fembarnsfaren Stig Morten Seierstad se ut som en som du absolutt ikke ønsker å møte på i en sen kveldstime, eller å ha noe uoppgjort med. Men han som sitter i stolen foran meg med det barske utseendet, er alt annet enn hard og tøff. Stig Morten jobber med å rive hus og bygninger, og å bygge opp mennesker. Han leder Marita Drift, der hovedoppgaven er manuelt kroppsarbeid, som å rive, skjeve, pigge og bære. This prison has been and is my church. I feel whole, because I have a good message to you too. And it's the same as I have tattooed on my neck. Because I need to remember it, so every time I look in the mirror, it's like, oh yeah, that's true. Sammen med politi, fengselsvesen og næringsliv, jobber han med å gi ungdom og voksne en ny sjanse, slik som han selv fikk i 2006. Da ble han fengslet for siste gang, og reisen tilbake fra et liv som tung kriminell kunne begynne. Siden den gang har han brukt mesteparten av tiden sin på å rette opp i det han gjorde, og reise rundt og holde foredrag for utsatte grupper, jobber med dialog, snakker med ungdom og har ansvar for Marita Drift, der over 20 ansatte får muligheten til å starte på nytt. Han er en engasjert leder, og bakgrunnen hans gjør at han har høy tillit, både hos politi og røvere. Stig Mortens motto er å tro på at alle mennesker kan få til noe, og det jobber han med hver eneste dag. Går han å begynne sent i livet med helt blanke ark? Altså, det heter å få en ny sjanse. Mm. Men går det han virkelig å begynne på nytt? Ja. Tror du det om alle? Ja. Det tror jeg om alle. Ja vel. Men at du skulle bli en som brydde deg så mye om andre, stå på så mye for at andre skulle få en ny sjanse, Stig Morten. Hadde du trodd det selv? Nei, ikke i 2006. Hadde du spurt meg i 1994, ja, så var jeg nok der. Ja. Men i 2006 så hadde det harna til. Og... Nei, det var det siste jeg trodde. Men altså det der som rett og slett var kaldt og hensynsløst og alt det. Det kom på de senere tiden. Beskriver du deg nå selv som en myk mann? Utfordrende spørsmål. Ja, er det litt truende? Altså, ja. I dag jobber du for å gi andre en ny sjans. Du er far til små. Så det er jo noe rundt deg som kaller på mykheten din. Nei, jeg er ikke redd for å si det. Altså, jeg er vel ganske myk på mange områder. Veldig godt. Jeg hadde besøk av en, når jeg satt inne, siste gangen, så var en kristen politibetjent, som har gjort kjempe mye bra på Gjøvik, som kom og bare besøkte meg. Og så sier han det i en sånn bisetning, så du vet det, Stig Mortensen, at de kaldeste sitter aldri her, sånn. Her er det ofte affekt, og det er ofte masse skalkeskjul for mye annet, da. Så er det en moderert sannhet, det selvfølgelig. For det er jo, i alle lag tror jeg det er mye, da. Men det er møtt mye. Veldig ofte så er det mye hudløshet som må pakkes inn. Og veldig dårlig til å kanskje tåle den motstanden utenifra. Jeg aner ikke hvor du møtte Truls. Han har lyst til å bare si noe hei. Hei, Stig Morten. Ja. Du har jo vært en fin person for mange, veldig mange, i alle de årene jeg har kjent deg. Men jeg tenkte å si litt nå hva du har betydd for meg, da, i de årene vi har kjent hverandre. Jeg husker første gang vi møttes fremdeles, på Ullersmo, 2008, på en Marita-samling. Der Trond, da,
som var Marita fengselsleder der, han introduserte oss, så vi fikk snakke litt sammen. Og det var egentlig det vi så til hverandre da, og så gikk det mange år igjen før vi skulle møtes. Men når jeg til syvende og sist hadde fått livet på rett kjøl og hadde trengt en jobb, så fikk jeg tak i nummeret ditt gjennom søstra mi, fordi dere hadde jo kontakt, fordi søstra mi har jo bodd hos Gunn og Trond, og ja, lang historie, men jeg fikk tak i nummeret ditt. Jeg fikk begynt å jobbe på dagen. Du spurte hvem størrelse er det du trenger, det husker jeg veldig godt. Og nå jobber vi sammen i Marita, så det er, Gud er god i alt. For meg personlig så har du gjort veldig mye. Du har alltid lagt det rette for at jeg skal ha hva jeg trenger hele tiden. Om det er økonomi, eller om det er sted å bo, eller du har alltid lagt det rette sånn da. Og jeg vil bare si det at det betyr veldig mye. Du må huske å ta vare på deg selv oppi alt det her, og det skal jeg også gjøre. Det må vi alle gjøre som jobber i den sjangeren her, at vi ikke glemmer oss selv. Men du betyr veldig mye for veldig mange, veldig mye for meg. Vi har jobbet med mye interessant sammen, og det kommer til å være mye som ligger foran, som vi har så vidt begynt å jobbe med, som jeg vet kommer til å bli bra. Så jeg bare vil si takk Gud for deg, og fortsett med det du gjør, og vi ses i himmelen. Det er deilig da. Vi ses i himmelen. Det hadde ikke vært noe gærent hvis det var siste hilsen da. Nei, det var ikke det. Nei. Du begynte å røkke hasj når du gikk på folkehøyskole, kristen folkehøyskole. Da var du ikke mer enn 15-16. Du ble en del av et host party miljø i Oslo og startet med amfetamin som 18-åring. Og så ble du veldig god til å stjæle biler. Ja, det ble det. Til og med på dagtid. Veldig. Ofte flere og samme dag. Var det hobby? Nei, jeg gikk jo en skole da. Så på en måte, hos en som var litt mer utdannet kjeltring. Han hadde akkurat kommet ut fra en drapsdom. Og så, ja, så var jo jeg interessert. Eller jeg hadde tatt det til et nytt nivå da. Nå var det ikke bare fest og salg og moro. Nå var det vinning som stod for tur, og da skulle han lære meg å stjæle biler, så da skulle vi begynne på Furuset senter på høylys dag. Da. Hvorfor det? Nei, for du skulle ikke være redd. Det er veldig logisk, sånn jeg ser det. Ja, det burde jeg ha sagt. Det var et veldig dumt spørsmål. Nei, altså der sto jeg, og jeg var jo litt nervøs når jeg stod med, jeg skulle stjæle golf da, når jeg stod med en skrutrekker, og så lærte jeg på de gamle golfene, så tok det ovenifra, og så vippet det til side, og der gikk det så mye folk fra senteret. Hei! Nå slapper vi av, og så følger vi mye med! Ikke være nervøs eller et eller annet sånt til meg, og det, da blir du mye mindre nervøs når man snakker sånn til deg, ikke sant? Så alle får liksom, hva skjedde her? Så, nei, vi stjæler mange biler om dagen. Når fikk du din første dom? 99 til 2000. 2000 var det. Ja, for jeg kjørte ut på nyttårsaften 2000 i en stjert Audi, mens raketten gikk opp fra Haugenstua. Så det var i 2000. Vi skal ikke bruke veldig mye tid på å snakke om alt det som var, for det har du brukt livet ditt på å legge bak deg. Men hvis du skulle beskrive enten Stig Morten på det verste, eller hvordan Stig Morten hadde det når livet var på det verste? Nei, Stig Morten på det verste, det var en som... ja, dreit i alt som betydde noe. Familien som hadde latt den ha alt når den vokste opp. Faren og mora mi, bestemødre og søster og ekser som... Jeg har aldri hatt dårlige ekser, det må jeg bare si. Jeg har alltid hatt det egentlig greit, ja. Så det var ikke noens feil, og jeg dreit i dem. Du har ikke skyldt på noen? Nei, det er ikke... Hvem skal jeg skylde på? Nei, det er ingen andre å skylde på. For mine valg. Hvordan hadde du det på det verste? Siste turen da, for å ta det, i 2006, da hadde jeg ikke tanke om at det skulle være noe return.
Altså, jeg skulle i hvert fall ikke i fengsel. Jeg orket ikke tanken på å begynne en ny soning og late som man skal gjøre det nytt igjen en gang til. Og så orket jeg snart ikke noe mer av et miljø som jeg... Ikke folk av folk, folk, men som var basert så mye på løgn og faenskap hele tiden. Og det ble tøffere og tøffere å se seg i speilet ettersom det var styggere og styggere ting man gjorde hver eneste dag. Pluss at jeg hadde mange barn, og alle de hadde etterlatt i grøftene etter meg. Begravelser i familien man ikke møtte opp i, telefoner som ikke ble svart. Og... Nei, det, den verste, sier Morten, og det verste, det er liksom ett da. Det var ikke noe, så jeg tenkte egentlig, jeg gikk med ladd da, altså med fullt med kuller og hadde skuddsikkerhet, vi hadde jo mye PS. Og så tenkte jeg, jeg husker jeg sa det høyt til de som var rundt meg, at når de kommer nå, for jeg var jo på sirkulæret, så trekker jeg mot dem. For da vet du hva som skjer, ikke sant? Mot meg så kommer innsatsen, de kommer ikke og sier hei, kan du bli med meg? De kommer jo armert. Og da er det papp, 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 så er du ferdig. Jeg skal i hvert fall ikke inn i fengsel i årevis, eller jeg skal ikke... Så enten så klarer jeg å leve det livet her, så hardt og brutalt og kaldt, så lenge jeg kan. Men det endte i en ny dom. Ja. Det endte med fengselssoning. Mm-hmm. Og der skjer et vendepunkt. Hva er det som skjedde? Jeg har alltid trodd på Gud, da. Det har du? Ja. Jeg bare ikke trodde at jeg passet inn der. Det var i hvert fall ikke den guden jeg hadde blitt fortalt om, eller ikke nødvendigvis fra de som skulle fortelle om det, men fra de forestillingene som det var. Men da knelte jeg ned på en celle, egentlig ikke for meg selv, for det hadde vært opp hos eksen min. Og spurte etter meg, og det var pris på hodet mitt, og det var mange... Sammen. Hva mener du med pris på hodet? Det var 150 000 på å få tak i meg. Fordi at det gjaldt en sammensetning av veldig mange forskjellige grupper i Oslo. Og de var sammen om noe som handlet om penger, og så var det en, ja. Så de var oppe hos eksen min, og da knelte jeg ned, og egentlig ikke for meg selv. Hva ba du om? Hvem ba du for? Du ba for henne? Eller? Ja, jeg ba for hele familien min. Jeg ba det at, jeg vet du er det, Gud, sa jeg. Jeg sa, den gangen her kan du være så snill og så bare passe på at alle rundt meg er trygge og sikre, og ikke får den dritten jeg har gjort tilbake til seg, så sender du den heller til meg. Og så er jeg som vanlig storkjeft da, så skal jeg følge deg. Det sa du. Skjedde det noe? Skjedde det noe med deg? Altså, hadde det noen virkning på noe? Ja, det er en lang samtale, men ja. Det skjedde ting gjennom hele soningen. Jeg gikk jo ikke til noen skriftestol. For det hadde de ikke inne. Så jeg gikk til politiet da. Det er sant. Ja, så jeg fortalte alt. Men altså med 150 000 i pris på hodet ditt. Mm. Du kunne fortelle mye om mange. Ikke bare hva du selv hadde gjort. Mm. Men som ville involvere andre. Det er jo livsfarlig. Ja. Nei, jeg fortalte alt hva jeg hadde gjort og vært involvert i. Visste miljøet om det? At du kom til å fortelle? Ja, jeg fortalte dem da. Det gjorde jeg. Det høres for meg ut som botskak. Ja, det er ikke så galt det. Jeg tror det er undervurdert da. I dag. Å få lov til å gjøre opp litt for seg. Jeg mener ikke at man skal straffe sånn, men for meg så var noe av det viktigste jeg gjorde, var å få lov til å liksom stå litt til ansvar da. Du blir jo anbefalt, ikke sant? Nei, du må ikke si noe om det. Det skader saken din da. Så bare hoper det seg opp med dritt. Og den dritten gjør det vanskeligere og vanskeligere. Og i hvert fall ikke døven, eller bare fortsette. Det var etterforskeren på spesialenheten som stoppet meg. Jeg snakket og snakket og snakket. Jeg fortalte alt jeg hadde gjort. Og det var sånn, advokaten min hadde... Jeg har aldri hørt den koblingen at du ikke hadde skriftestol, men du valgte på en måte å skrifte for politiet. Du ble jo etter hvert litt sånn, du gikk på gudstjenesten i fengselet, mm. Du ble kirketjener i Oslo fengsel, mm. Så vakkert. Og så begynner du også etter hvert å få besøk av en som heter Trond, som kommer fra Maritas-stiftelsen. Mm. Hva betyr det han for deg? Nei, Trond han var jo
hyrdenes hyrde. Kom hver uke. Ja. Jeg likte den da, for han sto alltid når han hadde gudstjeneste. Så sto han, han gikk og blaffra med den bibelen. Jeg vet ikke hvorfor jeg ser det for meg hele tiden. Han gikk og blaffra med en sånn. Men så kom han til meg da, i en gudstjeneste. Da hadde jeg gått fra Oslo. Han, jeg hadde sett den der også. Og han hadde sett meg på gudstjenester. Men så da jeg kom til Ullersmo, etter 1 år og 4 måneder i varetekt, så kom han til meg. Og så sier han etter første gudstjeneste, han var litt spesiell tid inni meg, og så kommer han rett bort og sier, du, vil du ha besøk av meg? Sier han. Tenkte jeg sikkert sånn kristne folk sier. Ja da, sier han. Det vil jeg jo. Jeg er høflig oppdratt da. Og så var det veldig rørende, for at han kom uka etterpå. Altså, du kan ikke bare komme inn til noen hvis du ikke vet navnet deres. Og blant 170 fanger så var du stort sett et nummer, ikke sant? Men han husker navnet mitt da. Og det, så bare den, det skjønte nok ikke han sånn, men bare den gjorde at jeg fikk en sånn kjemperespekt. Han har brukt tid på å bare huske navnet mitt. Og han, tålmodig sjel da, han besøkte meg hver bidige uke i fengselet. Vi må jo bare få møte en kar. Jeg er ikke sikker på om du kjenner han her. For han har gått av som politi. Ja. Men han heter Tom. Mm-hmm. Og det er mulig du har sett han. Han husker i alle fall deg. Åh, Tom Pettersen. Ja. Det var jo han jeg snakket om. Er det det? Du får trøkke på meg. Jeg har fått et ærefullt oppdrag å si noe til deg fra... Nå ser du at jeg har ikke uniform på meg lenger, men det er jo lenge siden. Og det er lenge siden vi møttes, både på godt og vondt. Og vi har jo fortsatt taushetsplikt, vi som jobber i politiet, selv om vi har sluttet. Så vi kan jo ikke si så mye om det, men altså at du var en kjenning av politiet, og kanskje en godt kjenning, og at du gjorde ting som... Ja, det var noe mer enn noe sånn smånasking og så videre, og innenfor det miljøet du var i, så det har du sagt selv også, at det var røffe ting, og du var med på ting som kanskje ikke, ja, som har sikkert merket deg, sånn, både på godt og vondt. Og det, altså, jeg husker at vi hadde både spikermatte og politihelikopter og sånt, og det er jo ikke sånn vi vanligvis driver med rusmisbrukere og henter inn, så du vet det. Men på det som er videre som er viktig, er jo at du selv tok kontakt med oss i politiet, og satt du inne på fengselet, og du tok en kjempesjans ved å bryte ut av det du var inne i, for du har stått for deg, og du har tatt straffa di, og du har gjort masse godt for masse andre mennesker, men også litt med den der stiftelsen du kom inn, for jeg kjente jo Marita stiftelsen lenge for deg, så at du da i alt det, den der hyperaktiviteten din, at du da fikk Jesus på tråden, så da tar det litt av det, vet du. Så, og det er jo litt sånn med dere som da kanskje har kommet ut av dette, så må dere fylle livet med noen annen. Hvis dere har vært opptatt av et eller annet, så må dere fylle livet deres med noen annen. At det ble Jesus, det tror jeg var egentlig bra, for at jeg har noen andre som jeg kjenner også, som før fløy med hagle, ikke sant? Og nå, hver gang jeg prater med dem, så begynner de å snakke om Jesus, og det er mye bedre at de får ut noe evangelistiske greier enn at folk flyr ut og truer med hagle. Så ære være deg, Stig Morten, og jeg er viktig, selv om jeg jobber i politiet og alle som driver med forebyggingen, at det, stort sett så er det du selv, det er dere selv som må gjøre at det er du selv som må finne veien, og du har funnet veien, og sikkert sannheten nå, livet. Så jeg ønsker bare lykke til videre, og det vet det går bra. Det er fint. Det er helt sykt. Du, kan du forklare meg hvorfor dette, din omvendelse og ditt møte med Gud, ikke bare ble et blaff? Altså, når du hadde det som verst, så kunne du jo ty til, men du sa, og jeg skal følge deg, Jesus. Ja, jeg kunne ære meg selv mye på det, men det tror jeg ikke jeg kan. Men jeg kan lære litt, da. Og det er det at man må ta en bestemmelse uansett, tror jeg. For meg så begynte Gud med veldig små sånne tegn. Og de var mer enn nok. Jeg var sultefora på noe annet, da. Og så... Det har ikke vært mulig å snu. Altså,
Det står jo selv at Guds godhet etterjager oss, ikke sant? Og det er virkelig sant. Jeg har tusenvis av feil og mangler, og jeg er virkelig på en vei med livet mitt. Og så merker jeg liksom hver gang jeg enten er på nippen til at man orker ikke mer, så kommer det en sånn oppmuntring. Bare du er litt var også, da. Men Gud er umulig å vende seg bort fra, etter du har smakt. Så det... Og når jeg leser historien din, Stig Morten, så tenkte jeg, her er det sikkert mye galskap å komme fra et dårlig hjem, og her er det mye grei på kryss og tvers, og da blir det jo sånn. Jeg blir overrasket over hvor mye godhet jeg klarer å lese inn i fortellingen din. Med hjemme, søster, men også slektinger, folk i nærheten som gir deg sjans på sjans og tror på deg igjen og igjen, og som ikke på en måte gir opp da. Vi måtte jo ta kontakt med faren din også. Ja, kjære Stig Morten, nå blir du vel litt forundret når jeg dukker opp her, men slik er det. Først vil jeg bare si til deg at jeg er kjempestolt av deg og glad i deg og for alt du har fått til. Når vi vet den historien som du har bak deg og hvilket tak du har tid, og jeg må si i størst grad selv, du har hatt etter hvert mange gode hjelpere og støttespillere, men det du har gjort selv er jo det som betyr alt. Det er ikke støtte, det er så greit for en far, eller en mor, eller en søster, eller nærmeste familie når ting går litt gærent, og slik som det også gjorde med deg dessverre. Slik vi i hvert fall har opplevd og sett det. Det skal ikke stikkes under noen stol, men at det var mange tøffe og harde tak opp igjennom, og mange både søvnløse netter og tunge dager. Men når vi ser hvordan dette har endt etter din innsats, så var det vel... Kanskje som å si det var verdt det, faktisk. Det er ikke alle som kanskje har vært så heldig som deg, da, at du har hatt både familie og andre som har stått bak deg, tross alt. De må kanskje kjempe selv og stå i det, og det er nok ikke så lett. Derfor... Når vi ser også det du engasjerer deg og gjør for alle, det er helt fantastisk, Stig Morten. Det skal du ta vare på, og det vet jeg du gjør. Du brenner deg nok kanskje ut selv, men etter hvert så lærer du vel ta det også. Og når man ser en annen ting, hvordan du nå greier å ta vare på familien din også, og ser hvordan du har vokst i på alt, så er jeg kjempestolt. Det er vi alle sammen, og vi ser frem til fremtiden sammen. Ha det bra. Ja... Et eller annet her. Skal du ha noe å tørke med? Hadde du ikke regnet med at en type som deg kom til å sitte her og sippe? Klapp igjen. Jeg skal hente dette der. Bare sitte. Ja, klipp bort det verste av det der, ass. Nei. Ja, jeg vet ikke. Ja, vi altså... For, vet du at Gud har tilgitt deg, og at du har trodd og tror det? Det virker for meg som om familien din også har gjort det.
Har du tillit deg selv? Ja, mye. Fleste ganger. Så tror jeg har det. Forsona deg med deg selv? Veldig vanskelig spørsmål, egentlig. Fordi det går jo litt i bølgedaler. Det, altså når du er på topp, og på topp litt sånn åndelig, og du føler deg veldig nær til alt, da. Særlig Gud. Så kjenner man jo bare en sånn eufori og litt sånn, ja, det er greit. Jeg tror noe av det, altså du så jo faren min der, han har aldri sagt så mye til meg. Han snakker med alt han gjør rundt deg. Det har han gjort alltid. Og jeg jo har jo et par ord innabords, ikke sant? At han sier dette, det er ikke helt opplagt. Nei. Altså, han sier det med alt han gjør. Skjønner du? Og det var noe av det første Gud gjorde med meg, det var å gjøre meg oppmerksom på det når jeg satt inne. Og da begynte jeg å skrive brev om unnskyld. Det har vært frem til i dag. Jeg kan komme på en ting, ikke sant, mens jeg sitter og kjører bil. Og så må jeg bare ringe den. Og så må jeg bare si, du, pappa, unnskyld, jeg bare kom på det. Jeg vet at det, men jeg må bare si det. At jeg misforstod hvem du er så tydelig, eller så mye. Jeg må bare få det bort. Så at han er verdens beste. Ja. Nei, nå sporer jeg han, men i hvert fall i møte. Vet du hva? Kan ikke vi spore der? Ja. Jeg synes det var nydelig å lande der. Ja. Tilgitt av Gud. Tilgitt av dine nærmeste. Mm. Og så får du leve i denne tilgivelsen hvor du tilgir deg selv. Mm. Og så får du gi deg selv mye nåde. Mm. For det er du revs med i forhold til andre. Jeg ønsker deg Guds velsignelse i livet ditt, i familien din, og i den jobben og gjerningen du gjør. Det er mange som har mye å takke deg for. Og takk til dere som har sett på dette. Minner dere om at det kommer nye episoder på Plussprat med mennesker som har en historie å fortelle. Det kommer sånn cirka hver annen uke på YouTube, så del det med flere som har godt av å se sånne ting. Og så er det også et daglig plussord som er på Instagram og Facebook. Følg med.